Vi skal se på opp- og utlading av det som heter førsteordens RC og RL-kretse. Og RC-kretse betyr at det en resistans og en kondensator. RL betyr at det en resistans og en spole. Og når det opp- og utlading, så det vel egentlig de korrekte begrepene, at det naturlig respons og trinnrespons, hvor man på naturlig respons lader ut mot null, og trinnrespons lader opp fra ett nivå til et annet et. Og det trenger ikke nødvendigvis være bare en resistans heller, men man kan da slå sammen flere resistanser da, så ser man hva den ene kondensatoren vil se, eller hva den ene spolen vil se. Det her er repetisjon med sammenhengen mellom spoler og sammenhengen for kondensator. Og det som vi skal huske her er kanskje det her, at en spole, når den blir tilført en konstant spenning, en konstant kilde, så vil den etter hvert opptre som en kortslutning, etter hvert. Og en kondensator vil opptre som et brudd, og så er strømmen kontinuerlig, det vil si at strømmen endrer seg ikke kanonbrått, og spenningen er kontinuerlig for en kondensator, den endrer seg ikke helt brått, altså da. Kan for all del endre seg gradvis, men ikke superbrått. Så er det, for hvis vi tar en krets da med en resistans og en kondensator, hvis vi har en bryte her, en kilde, så vil, når vi har en kilde, og så bryteren slår på, så vil da det føre til en strøm som går gjennom her, og etter hvert vil det oppstå ladning da, som er da egentlig elektroner på disse, og mangler elektroner på disse to platene her da. Men det skjer en oppbygging etter hvert, og til slutt så vil det her da stoppe opp, og strømmen stopper opp. Og når strømmen stopper opp i denne kretsen her, så har vi altså ikke noe mer spenning over resistansen her, og den spenningen vi har tilgjengelig her borte vil ligge over kondensatoren. Når da bryteren vipper over i posisjonen her nede igjen, så vil den oppbygde spenningen her nå kunne lade seg ut gjennom resistansen og ned gjennom, og det blir en lukket sløyfe her borte nå. Selv om kilden nå er lukket ut av kretsen med bryteren i den posisjonen, så vil det nå lade seg ut gjennom den retningen her. Så hvis jeg oppladingskurve, da vil spenningen saturere, sånn at det går i metning på et visst nivå, og strømmen den vil etter hvert dø ut. Det er oppladingskurve. Og så er det på utladingskurve, så vil det motsatte skje. Vi begynner med et visst nivå, og så går vi ned mot null. Og så strømmen vil også etter hvert dø ut. Legg meg til at strømmen har snudd retning i forhold til det den var på forrige lysbilde. Så går strømmen her med klokka. Nå har strømmen gått mot klokka. Den endringen skjer brått når bryteren endrer seg til ny posisjon. For strømmen i en kondensator kan endre seg brått. Spenningen kan aldri endre seg brått. Den vil endre seg gradvis. Så den verdien den hadde når den var fullt oppladet, den her ved slutt her, den verdien der vil være lik startverdien her, og så vil den etter hvert dø ut. Den oppladingskurven, hvor fort den går, for det første vil vi gå mot en sluttverdi, og så vil vi her, hvor fort den går, vil bestemmes av en tidsfaktor tau. Det er den som heter tidskonstanten da. Og hva er den tau? Jo, den er satt sammen av størrelse på spolen, og resistansen og kondensatoren. Jo større kondensator, jo mer ladning er det plass til, så da tar det lenger tid å lade den opp. Jo større resistansen er, la oss gå tilbake ned i kretsen her, jo lenger den resistansen er på å begrense strømmen, så jo større den er, jo mindre strøm vil det gå i den sløyfa her, og da tar det lenger tid å lade ut kondensatoren. Så tauen er avhengig av produktet av disse to. Større resistans tar lengre tid. Større kapasitans, da er det mer ladning, så da vil det også ta lengre tid. Disse kurvene her, dette her, det er da, når T går mot uendelig,
så får vi E opphøyd i minus uendelig. Så under utlading så vil dette, det inne i parentesen etter hvert, det vil etter hvert gå mot null, og vi ser at spenninger vil etter hvert også da gå mot null. Når T er lik null, altså i det vi starter det her systemet, så vil T være null, E opphøyd i nullte, det 1, så starter vi inn, det ved start. Under opplading, ved start ved T lik 0, E opphøyd i nullte, det 1, vi får 1 minus 1 i parentesen her, og vi får null spenning til å begynne med, og så vil det etter hvert lade seg opp, og da vil det lede der du ut, vi står igjen med 1-tallet, og vi ender opp med sluttverdien. Denne tauen kan vi finne igjen her, altså når det har gått en tidskonstant, da har vi nådd 63% av den oppladede verdien vi lader opp, og vi har brukt opp 63% når vi lader ut, da har vi 37% igjen. Og når det har gått omtrent 5 tidskonstanter, da er vi oppe i 99%, så 5-6 tidskonstanter regner vi vanligvis med, betyr at det er fullt oppladet eller eventuelt fullt utladet. Så har vi spolet, tilsvarende der, når den bryteren vippes over i en posisjon her, skal vi se, vippes over i posisjonen her, at den lader seg opp, så vil det, husk at den motsetter seg endring, så at når vi plutselig får en brå endring, så vil den opptre som en stor motstand, så det lite strøm til å begynne med, og etter hvert, så vil den strømmen øke på. Og til slutt så vil den opptre som en kortslutning da, og da er det det ene som begrenser strømmen i kretsen her, det er resistansen R. Så vi får altså en, den begynner med null strøm, for at den motsetter seg den endringen, og så etter hvert så vil den saturere, sånn heter, på en strøm, som er begrenset av V1 og R1, så V1 delt på R1 i dette tilfellet. Så har vi, hvordan går det med spenninger? Den vil gå mot 0, fordi at spolen opptrer da som en kortslutning, så spenninger ved spolen vil gå mot 0. I multisim kan vi simulere det med å gi den en firkantpuls, så ser vi utlading, opplading, utlading, opplading. Og her også tidskonstanten, på samme måte som for spole, men den tidskonstanten tau, er nå L på R. For kondensator så var det R ganger C. Men stor L betyr at vi har mye oppbygd magnetfelt, mye ladning. Stor R betyr at vi får lite, at strømmen går sent ut. Så stor R betyr at vi får at vi brenner av energien fort da, kan du si, for at det brennes av mye energi i den motstanden der, så R hører med i nevneren på når det gjelder spole. Når vi skal se på sånne kretser, vi skal ha en universell løsning av de, så blir det at vi skal gå gjennom 6 trinn for å løse hvordan strøm og spenning blir. Punkt 1. Vi må identifisere en variabel x. Og da er det kort og godt. Er det spole, da er det strøm. Er det kondensator, da er det spenning. Så generelt sett kan vi bare kalle den x, men vi må huske at hvis det er spole, så bytter du den x'en med en i for strøm. Er det kondensator, så bytter du x'en med en v for spenning. Så har du kondensator, skal du altså da beregne spenning over kondensatoren og spole, da er det strøm gjennom spolen. Punkt 2. Finn startbetingelsen. Og det er altså den verdien som er i enten spolen eller kondensatoren i det vi vipper over bryteren. Og da skal vi huske det at strøm er kontinuerlig for RL, så hvis bryteren var i en posisjon, det førte til at det etter hvert var en konstant strøm gjennom spolen. Når vi vipper bryteren over i en ny posisjon, så vil den strømmen være beholdt akkurat i det øyeblikket vi vipper rundt. Og så for en kondensator så er det da spenninger som vil være beholdt i kondensatoren i det vi bikker bryteren rundt. Så det vi kan si her, initialbetingelsen,
spenninga i en kondensator like før og like etter bryteren har byttet posisjon vil være den samme. Strømmen i en spole like før og like etter en bryter har vippet posisjon vil være den samme. Punkt 3. Beregn tidskonstanten. Og det er bare å huske disse to formlene her, eller slå de opp. Tau L på R for spole, tau R ganger C for kondensatoret. Sluttbetingelsen, det må vi finne. Og det gjør vi ved å analysere igjen, og husk at en kondensator vil opptre som et brudd. En spole vil opptre som en kortslutning, og så bruker vi det til å beregne sluttbetingelsen. Så setter vi det inn i den generelle formelen. X av T er lik sluttbetingelse pluss, klamparentes rundt, startbetingelse minus sluttbetingelse, ganger E oppi minus T på tau. Og så kan man bruke den formelen til å regne ut det andre man måtte ønske da, når man har fått det her på plass.